president. Det fint at finansministeren står. Finansieringsordningen gjennom Eksportfinans har vært helt sentral for norske verft og norsk leverandørindustri gjennom mange år. Og grunnen at uten den så vil det være vanskelig å nå opp i den internasjonale konkurransen om de virkelig store kontraktene på for eksempel skip og borerigger. Ikke minst nå som vår konkurransekraft på arbeidsintensive arbeidsplasser, dette gjelder jo tusener av arbeidsplasser over hele landet, i ferd med å svekkes. Denne ordningen om eksportfinansiering står nå i ferd med å bli dramatisk redusert som følge av at regjeringen mener det ikke grunnlag for å gi eksportfinans varig unntak fra de nye reglene i EUs kapitaldekningsdirektiv. Og det ser heller ikke ut som man vil prøve. Det strømmer inn med bekymringsmeldinger fra både enkeltbedrifter og organisasjoner over hele landet. Finansministeren har inntatt en bastant holdning til at det ikke grunnlag for å gi varig unntak. Men Finanstilsynet, som fører kontroll med denne type virksomhet, de mener i et brev til Finansdepartementet, et brev som i utgangspunktet ikke var offentlig kjent, at det mulig å gjøre unntak på bakgrunn av den spesielle rolle Eksportfinans har for norsk eksportfinansiering. Det samme mener faktisk 2 uavhengige juridiske rapporter som lagt frem denne uken. Mye tyder altså på, at det finnes et handlingsrom til beste for norsk eksportindustri i denne saken. Et handlingsrom som ikke tyder på at regjeringen en gang vil prøve å benytte. Og da blir det uunngåelige spørsmålet til finansministeren, hva hans begrunnelse for at han mener det ikke hverken formelt eller såkalt reelt grunnlag for å prøve å benytte det handlingsrommet som 17 EU-land har benyttet, som Finanstilsynet mener det grunn for, og som 2 uavhengige rapporter mener det grunnlag for? Statsråd Sigbjørn Johnsen. Ærede president, først så har jeg lyst til å understreke at ja, Eksportfinans og de ordninger som Eksportfinans administrerer, blant annet på vegne av staten, den såkalte 108-ordningen, gode ordninger for norsk eksportindustri. Vi skal fortsatt ha gode og solide finansieringsordninger for norsk eksportindustri, slik at vi kan bygge opp under den viktige rollen som fastlandsindustrien har, skipsverft og andre viktige bedrifter rundt omkring i Norge. Så la det ikke være noe tvil om, ærede president, at så tilfellet. Når det gjelder det konkrete spørsmålet om eventuelt unntak, så det min oppfatning at det et spor litt på siden av det som på en måte realiteten i saken. Realiteten i saken at en nå rundt omkring i Europa ser på hvordan en skal kunne oppkapitalisere banker, styrke kredittinstitusjoner, for å sette de bedre i stand til å møte de utfordringer som en ser i europeisk og internasjonal økonomi. Og det betyr at fra EUs side, som har kommet med disse reglene, det tilsiktet at kredittinstitusjoner må ha mer kapital for å ha engasjementer med enn det som tilfellet under det regelverket vi hadde tidligere. Det viktig å understreke det, for denne saken dreier seg om spørsmålet om hvorvidt Eksportfinans skal ha en sterkere kapitalbase enn det Eksportfinans har i dag. Ja, og så det slik at Norge og norske myndigheter har adgang til å ta opp relevante spørsmål i EØS-komiteen. Det har vi aldri vært i tvil om. Men spørsmålet blir om det mulig å få et unntak. Der vurderer vi at det vanskelig. Men hovedspørsmålet om det fornuftig å gi Eksportfinans et varig unntak fra et regelverk som skal bidra til sterkere finansinstitusjoner, ikke bare i Norge, men også i Europa. Flåtten til oppføring. I motsetning til statsråden så mener jeg at realiteten i saken situasjonen for norske verft og tusener av arbeidsplasser i dette landet. Og i dag har jo i denne spørretimen vært mye snakk om garantier, og jeg ser at det løper Arbeiderpartirepresentanter rundt særlig og sier at ingen skal bli skadelidende av den situasjonen som oppstått, og det en betydelig garanti etter min oppfatning. Flere har vært ute og sagt det virker som det nærmest bare å slå på tråden til nærings- og handelsministeren og hans statssekretær for at noen skal ordne opp i dette.
Hvordan vil finansministeren arrangere det at ingen skal bli skadelidende i praksis, når man vet at det hver dag kanskje tapes kontrakter, at det er problemer med igangværende kontrakter, nettopp på grunn av at dette nå ikke fungerer slik som det tidligere fungerte? Det er en interessant garanti å få svar på, president. Statsråd Johnsen. Jeg tror undertegnede og representanten Flåtten fort kan bli enige om at det er, og det er også faktisk finansministerens fremste interesse i denne saken, og det er at norske eksportvirksomheter skal ha en god, forutsigbar og pålitelig finansieringsordning. Det har det aldri vært noen tvil om. Det er to muligheter å oppnå det på, ærede president. Det ene er at de nåværende eiere i Eksportfinans er med på å oppkapitalisere selskapet, slik at de får en solidere kapitalbase. Det er punkt 1. Hvis det skulle vise seg å være vanskelig eller umulig, så er vi innstilt på å gå inn og utforme en statlig ordning som gir en forutsigbar, langsiktig og trygg finansieringsmodell for norske eksportbedrifter. Vi jobber med den saken, og det er stort trøkk på det å komme fram til en god løsning så raskt som mulig, ærede president.